Hallo, Harry? Rektor Humlesnør! Jeg trodde du var suspendert. Lucifus Malfang truet med å forhekse styret hvis ikke de fjernet meg, men de bestemte seg for å stå imot. Nå som arvingen er borte og basilisken drept, skjønner de også at Gygrid er uskyldig. Han er snart tilbake i hytta si. Hva med Lucifus Malfang? Kommer han til å bli et problem? Tviler på dem. Det er rimelig å anta at det var han som plantet dagboken hos Gulla. Han tør nok ikke prøve igjen hvis ikke han ville ha magidepartementet på nakken. Når det gjelder professor Gullmedal, er jeg redd han lider av hukommelsestap. Du godeste, hva skal han tenke på nå som han ikke kan tenke på seg selv? Bare ikke gi jobben hans til professor Slur. Han er for... verdifull som lærer i eliksirer. Dere har gjort en glimrende jobb. Det må ha vært en grusom opplevelse. Det var det. Vi tilbrakte atskillig mer tid på jentedoen enn jeg strengt hadde satt pris på. Det å være forsteinet var forferdelig, men jeg lærte en god del av det. Og jeg skal skrive stil om det for å få litt ekstra godvilje. Når du har venner som hjelper deg, får du til det meste, og ingenting virker for grusomt. Vel, nesten ingenting. Det å se ut som gurgel var ikke langt unna. En stor fest venter på dere nedenunder. Hva skal vi skåne for? Vennskap. Lojalitet. Og mot. Men mest av alt for vennskap. Resten av vårterminen gled forbi i et flimmer av gnistrende solskinn. Galt vårt var sitt normale selv igjen, med bare noen få, små endringer. Timene i forsvar mot svartkunster ble avlyst, og Lucifus Malfang hadde mistet plassen i skolestyret. Draco spankulerte ikke lenger rundt på skolen, som om det var hans private eiendom. Snarere tvert imot, han virket grinete og sur. Gulla Wiltersen derimot var glad og fornøyd igjen. Dette er vår siste dag på Galtvort. Ja, alt som står igjen er huspokalseremonien i storsalen. Hvis det er noe du ville ha gjort på Galtvort, er det best å gjøre det før huspokalseremonien.
Hva gjør du her, vennen min? Sikkerheten først, Harry. Sikkerheten først. Skulle ikke du vært i timen, Potter? Sikkerheten først, Harry. Sikkerheten først. Thank you.
hans oppholdsrom. Så hyggelig å se deg igjen, Potter. Mitt råd å konsentrere deg om studiene, Harry. Ingen lømmeloppførsel i år, hva? Hallo, Harry! For å møte kjekke trollmenn. Moren min elsker hagearbeid. Hun har lært masse av professor Stikling. Jeg har nitrent for å komme på griffinlager Rumpelung. Du har vel ingen luretips? Alle elever, hør etter. Rektor har noe å fortelle dere. Stille. Det fremdeles mulig å miste huspoeng. Huspokalseremonien avslutter nok en gang skoleår. Dette har vært et virkelig hendelsesrikt år. Uten mer frem og tilbake vil jeg nå gi pokalen til huset med flest poeng. Tror du vi vinner i år igjen? Etter at du og Harry reddet Galtvort? Jeg tror nok det, ja. På fjerde plass, Ravnklo. Han tenkte sånn ikke å si siste plass. På tredje plass, Håsblås. Takk skal du ha. Vi finner det helt adekvat å være middels. Og nå, andre plassen. Det blir dere, Griffing. Dere er typiske Tore. Dere kommer ikke til å ta fra Smygar-pokalen som i fjor. Etter så vidt å ha unnsluppet diskvalifisering, snudda. Det betyr... Første plass og huspokalen går til Griffin. Yes! Vi greier det igjen! Thank you.
Thank you.